I denne episoden av Dyrepasserne, hos surikatene, er det unger på vei. Ja, du var så vild, du. Så jo veldig lovende ut det her. Og en flokk moskusender byr på flere utfordringer i parken. De er sterke. Han er litt god til å vri seg løs. I dyreparken er det mange dyr som lever i flokk, i alle varianter. De samarbeider, kommuniserer og lever sammen. Noen ganger dannes det nye flokker i parken, og da er det mye som kan skje. I Afrika-avdelingen venter Olav spent på det han håper kan bli en ny flokk. Her inne er det to surikatter, og det er en han og en ho som har dannet par. Dette er altså et forhåpentligvis et avlspar. Og det som er gøy, det er at her har vi jo en sjarmør. Det er hannen som kom her for kort tid siden. Hei, vennen. Det var ordentlig god kjemi med i gang, så han parret hoa som sitter nede her. Og jeg føler at magen har blitt større, og jeg har tro på at det er baby i magen. Hvem er du, henne? Og der var du. Du, hva tror du om dette? Ja, dette blir spennende. Jeg tenkte jeg skulle rigge til litt fint her. For hun, dama di. Tror du ikke det blir greit? Men planen er egentlig, og nå vet jeg ikke om det surikatterne er helt enige, men her er det et rom, og det er enten et soverom eller et føderom, tenker jeg. Hadde jeg vært surikatt, så hadde jeg tenkt det ville vært tryggest mulig. Og da tenkte jeg skulle bare legge inn litt halm her. Og gjør det litt sånn litt mjukt og goslig. Du hjelper til litt. Hvis det er sånn som det pleier, så er det bare, altså det vil skje i løpet av denne veka. Og så er det jo veldig spennende, for her er det første kullet til hun. Og han er pappa jo for første gang i tilfelle. Så det blir veldig spennende å se hvordan hun reagerer på å få unge. Tenker jeg, det må være lunt og godt å ligge inn i det. Løver litt. Er du på syn deg selv, du, he? Han her er jo en ordentlig skjermør, altså. Det må han jo bare si. Smelte helt, altså. Det er ikke vanlig at han kan håndtere det her sånn som det her. Å holde hånda imellom munnen og maten, det er jo helt utrolig. Og at ikke han biter meg i fingeren. Så det er, du er bare utrolig snill, du. Det er jo flokkdyr, det her. Men her er det bare to. Men det er jo det vi håper på nå, at de skal få en familie, en stor familie. Det ser lovende ut. Det gjør det. Ditt. Mitt. Ja. Det er bare det. Ja. Det er jo artig, da. I dyreparken har det flyttet inn flere moskusender som også skal danne en ny flokk. Fem hunder og de to hannene Amigo og Diego. Det nærmer seg utslipp, men dyrepasserne har oppdaget noe rart med foten til Amigo. Og den må veterinærteamet se nærmere på. Nå bare gjør jeg klar til den Anna som skal komme opp på klinikken. Og så skal jeg løpe ned og hente han. Når han er her oppe, så skal rofaren være klar. Men for å kunne hjelpe Amigo, må han først fanges. Og det er ikke så lett. Hei, dere. Vil du være med meg, eller? Ja, det gikk ganske greit å få fanget. Men de er overraskende sterke. Jeg har jo
fanget flamingo og påfugl og andre ender, men de her overrasket meg med hvor sterke de var. Oi! Ja. Han litt god til å vri seg løs. Og det ikke bare Rikke som sliter med å håndtere den nye Anna. Han skal bare være med opp her en tur. Hvorfor er det så utrolig mye... Det er så vanskelig å håndtere alle lemmer. Han har fått en ganske stor infeksjon her. Bakterieinfeksjon. Det som viktig her, det å få vekk det som dødt materiale inni her, og infisert bakterier. Vi blir nødt til å behandle dette, så han ikke går rundt av vondt i foten. Dette her, da. Oi. Jeg må sette litt mer lokal. Ja, det krefter igjen, men det som viktig jo at han... Hvis han kjenner noe, så må jeg skru han opp på gassen. Så må jeg holde han ned på bordet, men jeg må samtidig gi han plass til å puste. Hvis jeg trøkker ned, så klarer han ikke å puste. Skal jeg ta og gjøre det fort ferdig? Sånn. Nå skal jeg bare ha på en bandasje, så han går alene et par dager for å holde dette tørt og fint. Og så må vi holde litt øye med han og stelle det såret frem til det eventuelt liksom lukker seg og er greit. Men det viktigste nå er at han ikke står oppe i vann og grapser det til, rett og slett. Sånn. Hvis du kan holde han nå, hvis du holder han ned nå, skal vi se at den funker fint. Den er for stram. Helt topp. Hos surikatene mistenker Olav at det har kommet unger. Og nå må han undersøke om det stemmer. Så det blir spennende å se nå, altså. Min plan nå, det det at de har jo forhåpentligvis fått unge inn i den tønna. Det er godt å passe på og bevokte av spesielt mora. Så jeg må prøve å lokke dem ut, helst begge to. For at Olav skal kunne sjekke om det har kommet unger, må han få surikatene til å gå fra hiet og inn i et lite siderom som kan stenges. Den matglade hannen er ikke vanskelig å få med seg. Men hunden er ikke like lett å lure. Jeg ser du er der. Men så blir fristelsen for stor. Jeg tror jeg de skjønte at her er det litt spennende ting som jeg bare benytter sjansen. Jeg kan ikke se henne, så de er veldig små. Og det er en, to, tre unge. Gøy, altså. Nå må jeg bare ikke forstyrre deg. Men jeg fikk sett deg, og det er tre unge som er i livet. Det var ingen døde heller. Så nå må jeg bare slippe henne tilbake. Men nå hører jeg jo, nå er jeg bekymret for ungene. Så greit. Det var veldig fint. Nå er jeg veldig godt fornøyd. Det ble en kjapp opptelling av ungene. Det ble ikke noe helsesjekk. Det ble heller ikke noe merking av det, men det får vi ta senere.
Noen dager har gått, og for at foten til moskusanden Amigo skal leges, har han vært adskilt fra resten av flokken. Nå skal han på oppfølging, og Rikke har fått med seg Mailin for å hjelpe til. Er det spent på om han er så sterk som det dere har advart meg om? Hvis du får et godt tak over vingene, ja, så er det mye lettere. Altså, du får jo ikke tak i den der beina. Ja. Jeg har blitt en racer for å fange påfuglen, så kanskje... Ja, det er helt annerledes. Jeg føler jeg må prøve. Nå har vi gjort ut en sånn stor greie. Det er ikke så vanskelig. Hallo, Anne. Det var litt fartig, du, ja. Har du angrepet nå? Ja. Han blir litt svett. Nei, han er veldig sterk. Jeg skal bare vente til jeg har et godt grep på han. Ja. Bare spise det. Han sitter fingrene hele tiden. Det er ikke bare meg. Han er en luring. Jeg tror... Jeg har en grep. Hvis du hjelper meg, så ta maska på. Så tar du og putter hele hodet hans inn i maska. Ja. Men de her, de er sånn butte. Og så sterke. Ja, og overraskende sterke. Ja. Nå skal jeg jo bare ta den bandasjen som faren har lagt på. Og så skal vi bare se på det såret hvor han har sydd. Hvordan det ser ut. Først må vi få av bandasjen, da. Det så jo ikke verst ut, da. Jeg skal bare ta litt bilder av det. Jeg synes det så veldig fint ut, ja. Det beinet blir jo aldri helt normal, men nå er han i hvert fall kvitt den her svære klumpen. Nå begynner han å vokte. Ja. Hvis du holder buret. Ja. Vet du hva, så ryggen din. Så kjærlig. Hos den nye surikatflokken er det mye liv med to små unger i hus. Ja. Det var egentlig tre som ble født, men den ene døde, dessverre. Men nå er de to ungene en måned gamle, og da er det egentlig tida for å ta en helsesjekk av dem, og merke dem, og finne ut hvordan kjønn det er. Ikke klar? Ja. Vi kan jo bare ta inn en ut. Det er jo bare plass. Ja. Dette vi skal gjøre nå er egentlig en rask liten helsesjekk. Se at de har det fint. Det vi ønsker er jo å få sett hvordan kjønn det er. Og så få i vekt. Og så bare se over de at alt ser noe alt og greit ut. Og så skal vi sette en mikrochip sånn at vi får gitt igjen en ID. Skal jeg holde han, eller? Ja, skal vi se. Litt, men bare skal få lov. Holde han selv? Ja. Ops. Ja, du var så vild, du. Litt tenner jo allerede. Ja. Her skal vi se om vi kan få en vekter. Nå må vi passe på at han løper av bordet. Ja. 170. Ja. I hvert fall sunn og frisk ut. Ja, men det var fint. Fort og effektivt. Takk for, hjelpen. Skravlebøtta din er her. Foten til Amigo er friskmeldt.
Og nå skal endelig moskusandeflokken flytte inn i andehuset. Jeg tror det er lurt at de kanskje har litt mer fokus på damene i stedet for at de går rett på hverandre. Mm. Hvis vi setter deg ned samtidig. Kan du gå på det? Jeg er helt med på det. Det er så logisk ut. Jeg er mest spent på hvordan gutta boys blir nå. Jeg orsker ikke at de begynner å slåss. Sånn. Hos moskusender er det oftest en alfahann i flokken. Og ettersom at Amigo har vært adskilt fra de andre, er det en fare for at han og den andre hannen vil måle krefter. Må han og damer ut snart? Ja, men der kommer Selena. Ja, men se, det var det jeg sa. Selena kom til å gjøre seg til for dem. Nå står de og gjør seg godt til for damene. Og vi er nok litt redde for at de står og måler krefter mot hverandre. Dette har de gjort en gang før. De holder på med den her... Se hvem som er størst. Hvor langt skal la det gå? Vi må nappe hverandre fjøra. De må jo finne ut av hvem som er sjefen. Det ser jo veldig brutalt ut. Men de napper egentlig mest fjær for å prøve å vise dominans. Så vi må, altså vi kan ikke la det gå for langt, men de må egentlig bare finne ut av det, eller så kan de ikke gå sammen. Det er så enkelt det. Nå kan det se ut som Diego har kapret tronen. Og blitt sjef. Amigo må dessverre se seg slått. I dag ser det ut til å bli en fin dag. Sola er på vei til å komme opp, og det er morgen i dyreparken. Hos den nye surikatfamilien er det en stor dag i vente. Nå er de ungene blitt ganske store. De er over 2 måneder. Og bevisst så har jeg holdt det inne hele tiden. Rett og slett fordi at jeg tykk det var litt skummelt å sluppe det ut. Jeg håper ikke at det er noen kråk og skjære som gjenger lurer rundt her med. Nå tenkte jeg vil ta og så åpne luka. Hei! Nå kom pappaen ut. Du, kan du få med de andre? Kan du det? Hæ? Hei! Det så jo veldig lovende ut, det her. Ja, men det var jo kjempefint. Hæ? Kom da. Ja, men det var jo bare helt topp, det. Alle kom ut, og det gikk veldig fint. Så nå tror jeg det er en veldig gøy dag i vente. Moskusendene har funnet seg til rette i andehuset. Ei! Og nå skal de få utforske parken. Se rumpa gå på han. Ja, jeg er så klar. Jeg er så klar. Jeg er så klar. Men moskusendene har ikke dårlig tid med å komme seg ut. Det gjør jo ingenting, og at de bruker tida. De viser at de tar det forsiktig. Og nå er det faktisk to... Oi! Hæ? Ja, det er 2 uker nå.
Jeg tror vi kan konkludere noe med at det er god stemning. Kan vi ikke gjøre det? Ja, nå er det det, synes jeg. Ja, nå er det god stemning. Nå, de har funnet ut av det, guttene. De to nye flokkene er på plass. Nå må de bli kjent med hverandre på sine nye hjem i parken.